intervjustil, se på det her. God kveld, godt folk. Særlig det som lei offentlig pengesløsing og byråkratiske forordninger. Eldre folk sitter isolert i femte etasje i blokk fordi det ikke heis der. Da må jeg nesten avbryte det tidligere service. Hver veke har jeg med meg Elin Ørja Sæther, som tar for seg hva som gale i verdens beste land. Verdens beste land skal denne uken handle om statlige holdningskampanjer. Forrige uke var Jon Hustad her og viste oss noen av de forandringene han har gjort på programmet. Denne uken er jeg tilbake, og Jon Hustad, hvordan synes du det gikk da du viste deg om forandringene her med programmet? Nei, ikke bra. Det tydelig at jeg må forandre intervjustilen min. Nettopp. Nå tenker du at du må myke opp litt, stemmer det? På ingen måte. Jeg må være enda, enda hardere. Så la meg vise dere knallharde fakta. Ja vel, da se på det splitter nye programmet. God kveld, godt folk. Velkommen til Knallharde fakta. I dag har jeg med meg Jan Bøhle fra Arbeiderpartiet. Jan, går det bra? Ja, her er det. Feil svar. Det går til helvete. Elin Ørja Sæther, du har noe på denne saken. Visste du at i verdens beste land samler vi inn masse penger i skatt? Men hjelper det? Nei. Sterke saker. Jan Bøhler, dette må du svare på. Ja, det er fordi at alt henger sammen med alt, og at vi bor i verdens beste land, uten finanskrise og arbeidsledighet. Og her stoler vi på at Sigbjørn Johnsen er god på bunnen. Bøhler, dette er koko, du svarer som en dritt. Elin Ørja Sæther, kom igjen. Visste du at i verdens beste land er ikke det du ser på skjermen nå en ekte pengesekk? Det er bare grafikk som vi legger på i etterkant. Men ser det ekte ut? Nei. Kraftig skits. Ja, det blir stadig flere innvandrere her i landet, og det popper opp asylmottak på hvert et gatehjørne. Så Jan Bøhler, stemmer det at du har nappet ut hår fra din egen panne for å gi det til Arfan Bhatti så han kan ha det i skjegget? Nei, slettes ikke. Du har et poeng der. Hold kjeft, Bøhler! Jeg setter over til Elin Ørja Sæther som har med. Han sa jeg hadde mer. Men har jeg det? Nei. Ja, Jan Bøtte med bæsj. Dette håper jeg at du har lært litt av. Ja, det var alt vi hadde for i kveld. Da får jeg ønske dere god natt og lykke til. Dere trenger.